Eirik Skjønø tilbake fra skogen og prolisenskurs og tilbake og ta styringen på feltet her. Hvordan har siste uka vært for deg? Nei, det har vært vanskelig å være vekke i en sånn situasjon og så viktig kamp. Og så må jeg si at kurs har vært bra i seg selv. Kurs er veldig solid, og det å være sammen med 15 trenerkollegaer, som også var i samme situasjon. Det er andre trenere som ikke var til stede på sin kamp der. Så vi har hatt det fint, men jeg skulle gjerne vært her, og er glad for å være tilbake. Men du har fått sett Mjøndalen-kampen om igjen? Jeg har sett den om igjen, og jeg fikk se slutten av kampen der oppe. Så den er ferdig evaluert, og nå ser vi kun videre. Ja, og søndag, viktig kamp. Derby-kamp mot Vålerenga. En kamp som får det til å krible litt ekstra. Og så alle oss som er glad i Stabæk. Hva forventninger har du til den kampen? Nei, å møte Vålerenga er alltid stort, og dra ned der og spille på intility. Så er det... Vålerenga er et lag som har slitt i det siste. Jeg tror det er god timing å møte det nå. Vi har tatt mer poeng de siste fem kampene enn de har gjort. Så vi drar ned der, vi skal være modige. Vi skal fighte som et helvete, og vi har tro på poeng. Det kommer til å være en del folk, kommer til å være trykk, og vi trenger å ha noen blå i ryggen vi også. 450 er vel det vi kan få inn der. En blå vegg som møter dine spillere. Hvor viktig er det? Det er ekstremt viktig. Vi merker det mot Godset, vi merker det mot Mjøndalen, og det betyr mye. Her hjemme mot Sarpsborg, når vi var gode, så fikk vi liksom med oss publikum. Og 450, det kan man høre. Så det hadde betydd ekstremt mye for oss. Lykke til. Takk for det.